Programmet presenteres i samarbeid med sykkelbutikken Birksport. Ekte sykkelglede. Og DJs sommerkonkurranse. Jeg har blitt rekruttert for å redde verden. Det kult det. Jeg Sheilas Rumpelbottom. Rumpe. Grusomme meg 2. Bortsett fra han her, vil vel ingen bompe på de gode tilbudene hos Peugeot akkurat nå. Kom innom og se hvor mye du kan spare på våre leveringsklare biler. Så, her har ni ett sommarminne. Gräddmarinerad huvudsallad med bringebär. Detta kommer ni inte att glömma, det lovar jag. Kjapp, sunn og billig sommermat får du i Kiwi. To pakk Prior kylling kalkun grillpølser 28,87. Prior kyllingfilet 680 gram 66,75. Tre stykk 1,5 liter Farris og Bris 30 kroner. Til alle som blir kunder på norskelodd.com. Du får 3 skraplodd med sjansen til å vinne 10 millioner. Og setter du inn penger, dobler vi helt opp til 1000 kroner. Hent dine gratis millionsjanser på norskelodd.com. Hei du, sender du ballen eller? Her kommer. Ja, hva var det da? Sommeren handler om å imponere damene. Det vi gjør er å lage god mat. Sånn som dette, grillspill med laks. Veldig enkel. Først 3 laksbiter på en pinne, pense med marinade, og på grillen. Smakk! Ferdig med et par minutter. Hva er det som lukter så godt da? Du, det er grillspill med laks. Vil du smake? Ja, gjerne det. Prøv laks på grillen. Imponerende enkelt. Nå har vi samlet 7 fristende grillretter på godfisk.no. Open up my eyes, I saw the sunset and marveled. So easy going, got them bare feet a-scrolling. Coming down the Nevada dreams that keeps calling. Just one of those moments where time stops and nothing else counts. Should be there tonight, I'm on my way. I'm feeling fine, I'm feeling fine. Feeling fine right now. Når det gjelder bruk av daglige banktjenester, har vi forskjellige behov. Noen ganger vil du sjekke en konto, andre ganger trenger du å snakke med noen. Det er enkelt å komme i kontakt med oss, hvor som helst og når som helst. Gå til Nordea.no og finn ut hvordan du kan få en enklere bankhverdag. De fleste kjenner til halsbrann og sure oppstøt. Ofte skyldes det at man i en stressende hverdag spiser for sent eller for mye, for krydret eller fet mat. Galiv virker ved å skape et beskyttende lag over innholdet i magesekken, og gir rask og effektiv lindring av halsbrann og sure oppstøt. Galiv. Den enkle måten å lindre halsbrann på. Spør om råd på ditt apotek. Rekordet tar med. Du, nå må vi gå. Ja da. Nå setter jeg meg i bilen med barna. Nei, tenk om de ikke hadde hatt TV på hytta. Nei, det er sikkert det båten som er matchet. Skaff deg abonnement på Rikspakken på hytta, og få Rikstv kostnadsfritt hjemme. Det meste i mitt liv er som det skal være. Jeg har en veldig bra jobb, fine venner, ja. Men jeg vil jo møte den rette å leve med, da. Det er en ganske liten sjanse for meg å møte noen vi er venner i dag. Og de som finnes der har vært veldig lenge, så skulle det ha hendt, så burde det liksom ha hendt allerede. Det ville ha vært fantastisk å bli forelsket igjen. Nærmere 2600 går på date hver uke. Match.com. Bli medlem helt uten kostnad. Gif baderomsskrubb skurer overflatene skinnende rene, og fjerner smuss selv helt ned i fugene.
Refillen inneholder kraftfull såpe og består av et skurende materiale som effektivt fjerner selv de vanskelige kalk- og såperestene. Gif baderomsskrubbe skinner rent bad uten unødvendig slit. Danske tatovører kan klare mye. Det et røvboom for tiden. Skulle lige til å si det. Og hvem går det ut over? Tattoo-salongen. Sesongpremiere i kveld 22.00 på Viasat 4.